første som skjedde var jo det at jeg i en alder av 31 år skjønte at jeg hadde et rusproblem, for det skjønte ikke jeg. Jeg hadde veldig mange problem, men rusen var aldri problemet. Rusen var løsningen. Men det første utfordringen jeg hadde da, det var det at jeg skulle lure en sosialkurator til å forstå at jeg var en rusavhengig. Og jeg var ikke kommet langt i samtalen med han da, før han lærte seg ved bordet og sier tusen takk for det når jeg skal se hva jeg kan gjøre. Det var den første oppvåkningen, og det førte til at jeg kom på en sånn 12-trinnsbehandling da, hvor jeg bare treffer andre rusavhengige som har da vært i recovery en stund, tilfristen da. Det er jo en selvhjelpsgruppe da, hvor det bare er likemenn. Og det er jo grunnen til at jeg fortsetter å gå. Ennå i dag så kan jeg sitte der og lytte på en nykommer som kommer, som kan gi meg stor visdom i forhold til ting som jeg sliter med i dag. Og det som var nøkkelen der, det var det at jeg fikk presentert det som man kalt for et rushjul, fordi at jeg har et problem i utgangspunktet, og så er spørsmålet hvordan løser jeg problemet? Jo, da ruser jeg meg. Og så er det da nye problemer, og hva er løsningen? Jo, det er rus. Og så har vi hjulet i gang. Jeg vil ikke ha smerte. Jeg tar det bort. Og det gjør jeg jo ennå i dag. Når jeg ruser meg, så bruker jeg rusmidler. Men i dag så har jeg funnet nye verktøy som gjør at jeg kan ta bort smerten. Og for meg så er det første prioritet, det å snakke om ting. Det løser mer enn halvparten av problemet, bare å snakke om det. Veldig mange verdier hadde jeg med meg fra barnsben av. Men gjennom rusen så ble de mer eller mindre visket ut. Og gjennom recovery nå, så har de jo kommet tilbake igjen. Og det som er greit for meg i dag, da, det er jo at jeg synes jo absolutt at alle må med. Men jeg kan samtidig, jeg kan ikke gjøre noe mer enn å åpne døra og ringe bjella og si at nå går toget. Hvis du vil være med, så må du komme. Hvis folk velger å sitte på perrongen, så la dem sitte på perrongen. Og derigjennom kan de kanskje finne hjelp selv også, når de ser at toget er gått. Så heldigvis så kommer det jo et tog til, men det er jo greit å få lov til å sitte der og vente litt, og så kan vi andre kjøre imens.